og velkommen til en ny video. Nå er vi på hytte til hyttetur i fjellet, og i dag skal vi gå til Store Skag, så følg med! Takk for oss, skrivrusen! Veldig bra! Nå er det faktisk sol, og jeg er her på solbiler. Det er deilig det. Nå, for ikke så lenge siden, så hadde vi en liten pause, hvor vi spiste litt biksit og sånn. Og nå går vi igjen. Jeg går litt før de andre. Men vi tror vi skal opp på toppen her et sted. Vi så noen andre folk her også da, så vi får håpe at vi... Og det er på vei ned, så vi får hytta for oss selv. Men det må vi bare vente og se på. Ok, nå har jeg kommet meg opp. Og det er veldig fin utsikt her. De andre er fortsatt på vei opp. Og det er liksom ingen her. Det er egentlig veldig fint. Bare se, det er skikkelig fin utsikt. Og så tror jeg hytta skal liksom være bak toppen der, tror jeg. Det er jo så på kartet, cirka. Så det er bare å fortsette å gå. Det er en sånn brus, ikke det?
Nå skal jeg ha en liten house tour for deg. Her er gangen som man kommer ut fra. Og her er stua med en kontor og sånn. Og her er et spisebord som man spiser. Og så kan vi gå hit. Hvor det er et soverom med tre sengeplasser. En dobbeltseng og en enkeltseng. Nå setter vi over til Vaffens turtips. Hei folkens, det er meg Vaffen igjen med et nytt turtips. Jeg vil bare si at det er veldig smart å ha med en Kvikk Lunsj på tur. Det er veldig godt, og man får mye mer energi av det. Og så kommer vi inn til kjøkkenet. Med mat. Og så går vi inn hit, for det er et annet soverom med fire sengeplasser. Og så går vi videre hit. De også har fire sengeplasser. Spansk bacalao fra Hermetic Box skal prøves. Det var godt. Terningkast. Terningkast 5. Hva syns du, pappa? Enig. Terningkast 5. Krosser midt på halvdelen til USA, over mot venstre, ballen lander inne i feltet, og der er hun tarn på ettertouch, innlegget fra Mead, presis forbi to amerikanere, og inn da til White, som kaster frem høyrebeinet og plasserer den forbi keeper, og den er så vidt borte i stolpen, for den forsvinner inn i dag. Fortsetter det på denne måten, så blir dette en minneverdig. Da har vi vært en natt på Store Skag. Her var det ganske kaldt. Det tok sikkert 2 timer å fyre opp hytta. Også ganske trangt. Veldig arealeffektiv hytte. Så nå gleder vi oss litt til å gå videre. Takk for at du abonnerer på kanalen.
og følg med!